Problemene startet i tenårene, da jeg begynte å flørte med jenter. Hver gang jeg flørta med en jente, gjorde lillebrødrene mine et poeng ut av det. Men det stoppa ikke der, for bare jeg pynta meg for jenter. Eller når jeg skulle på date. Så lagde de den lyden. Hold kjeft da! Men jeg trossa irritasjonen og fikk meg dame. Dama slo opp, og jeg bestemte meg for å flytte. Jeg var drittlei brødrene mine. Men de fant meg overalt. Hvis jeg gjorde noe som kunne koble seksuelt, lagde de lyden. Jeg turte omtrent ikke å gjøre noe som helst, i redsel for at tvillingene skulle plage meg. Panikk og rømte. Jeg klarte ikke mer. Jeg søkte asyl i en kirke. Jeg ringte politiet for å anmelde dem. Stresset og angsten førte til magesår. Jeg ble alvorlig syk. Vi er samlet her for å ta avskjed med Kasper. Kasper vil bli dypt savnet. Men selv i døden fikk jeg ikke fred. Jeg ble gravlagt ved siden av en jente. Vet du hva, jeg blir nødt til å gå nå, for jeg skal møte dama. Så, ja. Skjell.